På hver en sti rakte folk, kunne vi gjerne si med Snorre om denne julidagen i 1930. Toget gikk fra Verdalsøra, langs den lange Bjørkealleen, forbi Stiklestad kirke og fram til stemneplassen ved Olavsstøtten, like ved det sted der Olav Haraldsson lot sitt liv i kampen for 900 år siden. Her taler Verdal kommunes ordfører, Eliseus Müller. I øst ligger Kjølen, grensefjellene der kongens hær en gang, flokk for flokk, tok seg fram for å fylke seg til den ulike kampen her nede på de brede slettene ved fjorden.